Med meg har jeg kaptein fra Oslo Cricketklubb. Og Oslo som var NM-mestre og kom på andre plass i liga. Hva har du å si om dette? Cricketklubb er et veldig bra lag. Og så vi har veldig bra, gode spillere da. Og så vi hadde litt flaks. Vi tapte serien, eliteserien. Men vi var på andre posisjon. Og så vi vant Norges mestere. Spilte hele laget sammen som en familie. Alle sammen, og så støtter hverandre. Hvis noen gjør sånn dårlig, så vi støtter han, og så han prøver å gjøre best neste gang. Hvordan er det å være kaptein til Oslo Cricketklubb? Det er laget med superstjerner. Må du være defensiv eller aggressiv kaptein? Det er veldig vanskelig å være kaptein i Oslo Cricketklubb. Noen ganger litt nervøs, og så veldig mye stress. Også, jeg fikk støtte veldig mye fra spillene, og så fra laglederen. Og så da vi vant den NM da.